Alright, så hei sammen folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin, og i dag så tilbake med Skywars på kanalen. Når jeg ikke har serier på kanalen min, sånn som for eksempel Zone, Wave of Wonders, Skrekkspill på Lardega, så har jeg da en dag hvor jeg da kan laste opp hva jeg vil, og da tenker jeg at siden dere elsker Skywars og Bedwars, så da kommer det Skywars i dag. Så vi er inne på Hypixel-lobbyen, den er sikkert ganske kjent nå, siden vi har spilt en del på den lobbyen her. Så jeg tenker at vi bare stikker over til tavla her med en eneste gang, og bare starte gamet. Orker ikke sånn gang jeg snakker noe mer, eller vi bare starter det med en gang. Skal vi se her når vi starter om 10 sekunder, så vi hopper bare rett inn i gamet. Rett og slett, vi gjør det. Skal vi se her nå, jeg har Walter her, buken mitt. Herlig, vi er på insane mode, det vil si at vi kanskje kan få tak i daskeballen som jeg er så forferdelig glad i. Men i alle fall, vi fikk en del gode ting her i starterkista her nå. Se her, vet du. Se her. Fikk power igjen, vet du. Å, herlig. Fikk power igjen. Jesus. Å, herregud. Vet du, vi får så mye bra. Det er så kult. Skal vi se her nå. Vet du, vi bare hopper rett over til naboen her nå. Sånn, vi bare hopper rett over her nå. Kompis, har du noe spesielt på deg? Å, kom igjen. Herlig. Vi tok det, og vi fikk en Protection 3-bok. Ok. Olala. Litt sånn... Ok, stille. Skal skjære nå, vi har en del på denne ting. Oi, shit, nå skjønner en person her. Nei, du kompis. Ai. Kom igjen da. Ja da, herlig. Han der tok vi kjapt. Herlig. Nå har vi faktisk ikke så mange spillere igjen. Men skal vi se her nå, vi har en del på denne ting. Så vi skal ta og få noen leveler. Veldig kjapt. Tenk at det der hold. Så derfor skal jeg da putte sammen her til vi får power 2, for vi har også en del piler, så det er supert. Vi kan faktisk også gjøre sånn her også, så får vi en Protection 3 Iron Chestplate. Herlig. Dette tror jeg går min vei i dag. Skal vi se her nå, vi skal bare komme oss over til øya her nå. Og så ser jeg at nå er en luring som er her i midten. Skal vi se om noen fighter er borte der også. Skal vi se om han får treffe den her døren. Døren, ja! Han død, battery man, han død, steke. Skal vi se. Og så skriver han, wow, i chatten nå. Akkurat det. Svarte. Jesus, det der var artig. Det der var artig, altså. Det der har vi klart det. Skal vi se her nå. Nå ser vi at den luringen her, død, hva du punsker på, du kompis? Men vet du, vi skal ta ut han spilleren som er her først, før vi går og angriper den andre spilleren. Jeg tror kanskje han der, han som er borte her, har gearet seg opp, altså. Jeg tror kanskje han har gjort det. Det er fare for det. Skal vi se her nå. Poison på deg. Oi, shit. Au. Ble han poisonet? Han ble nok ikke poisonet. Skal vi se her nå om vi får truffet den en del ganger. Shit. Kom igjen, kompis. Pike. Kom igjen. Oi. Traff jeg han. Skal vi se her nå. Ok, da går den der. Kom igjen. To liv igjen. Au. Jesus. Damn. Herregud, den er bra. Jesus. Den er bra. Virkelig imponerende. Skal vi se hvilket kalaksverd hadde du da. Kjapt på scenen, ok. Jeg hadde ikke så mange med ligge, men du har power 3 brød, du kompis. Du har power 3 brød. Det har ikke jeg klart å fight imot så lenge, i alle fall. Jesus, nå er det en spiller igjen. Det står rett over den, rett og slett. Jeg står rett over spilleren. Kan vi se her nå. Fire resistance, vi har det enda, så vi trenger ikke det. Han står bare og gjemmer seg nede på her, eller står og godgjør seg. Så vi ser på hans språk også. Skal vi se hva den andre kisten står pønske på. Skal vi se her nå, om vi får litt kontakt med han. Kompis, er du her eller? Du har gradet ned for deg. Oi, sånn. Nå fikk du poison på deg. Fikk jeg poison på meg også. Nå. Oi, shit. Oi, sånn. Ja, takk for det. Ok, han gir meg speed. Ok. Takk for det. Se her da. Skal vi se da. Får vi lov til å gi deg litt flammer. Skal vi se her nå. Vi har noen pickaxes her. Det har vi, vet du. Han har ikke tatt med pickaxes igjen. Men han har også tatt oss og... han blokket ikke av lavaen. Jeg tror ikke den så lavaen. Skal vi se. Han død av lavaen. Han død av lavaen, Jorden. Jesus. Det her var virkelig en bra game, altså. Det her var et supert game. Det var første match som var det så der her. Vet du, vi har nå tid til å ta flere games. Vi har det, så derfor tenker jeg at vi skal ta enda flere Skyward games.
Så jeg tenker at vi tar noen sånn to-tre runder med Skywars her. Og tenker kanskje at vi går over til Hive for dem som er som, eller for dem som liker det. Hive vs Hypixel, hva er best? Dere får skrive i kommentarfeltet hva dere synes er best av dem. Av dem serverene. Hva er best mellom Hive og Hypixel? Skal vi se her nå, får vi en del bra sverd her også. Det er super, au. Han der fikk boom en gang her, Ok, nå er vi død, vi er død. Det gikk ikke. Jeg tror han var så heldig og fikk en power 3 bue. Jeg tror det. Eller så fikk han en power 1, jeg vet ikke. Men i alle fall han fikk en god bue som vi i alle fall ikke fikk. Så kom kompis, skal komme. Kom igjen kompis. New wild, whoop. Han har fått chestplate, vet du. Han her har fått chestplate. Jeg har bare lyst til å ta han enda mer. Bare når han får chestplate, ass. Oi, shit, vi er død. Nei, har ikke sjans. Han slo meg tre ganger. Til og med han var ute av mappet slo meg. Jesus, han der tror jeg har gullhår, ass. Jeg tror ikke jeg har gullhår akkurat nå. Ok, vi starter med, vi starter med en eneste gang i matchen. Det har jeg ikke opplevd før. Så det er virkelig instant mål her, ass. Jeg føler skikkelig på meg. Endelig fikk vi en chestplate også. Det er supert. Kanskje Hypixel hører på meg akkurat nå. I'm not quite sure. Men i alle fall, vi tar oss og bygger oss rett over til kompisen vår på andre siden her, så vi slipper å nøle med andre ting. Så håpentligvis så er det ingen som skyter seg ut. Hva skjer nå? Hva du driver med, kompis? Oi, kom igjen. Herlig, han tok vi. Og han hadde unbreaking på en eller annen slags andre ting. Seriøst, han laget et hull i mappet. Det var ikke bra. Det var ikke kult. Ok, men selv om de lager hull i mappet, så er det veldig viktig å ikke gi opp. Det er superviktig. I alle fall når du spiller sånne kjappe game mode som det her på en Minecraft server, så er det veldig viktig å ikke gi opp. Det er veldig, veldig viktig. Skal vi se her nå, vi har fått en bra ting her allerede. Første gang jeg tror faktisk jeg tar ut absolutt alt sammen av med kiste. Det tror jeg faktisk er første gang. Skal vi se, jeg gir opp faktisk her da. Bare for at det er superkult. Skal vi se her nå, sånn. Pickaxe, vet du, jeg er ikke interessert på å ha pickaxe. Vi har regeneration, folk har bygget seg over på midten allerede. Skal vi se her nå, ikke tenk engang på det. Jeg så deg, kompis. Ivan, I saw you. Don't you even dare. Og sånn, der hever jeg rett til mappet, ok. Don't you even dare, Ivan. Ivan, don't you even dare. Skal vi se her nå, vi fikk ikke så mye bedre. Skal vi se her nå. What are you doing, Ivan? Whatever your name is. Skal vi se her nå, Enderpearl, herlig. Er det noen mer ting inni her? Ikke noe mer enn en annen snorting. Skal vi se her nå, lava. Og, vi fikk en bra chestplate. Jesus, ok, sånn, der, nice, skal vi se her nå, jeg er litt redd, skal vi se her nå, jeg er litt redd, kompis, nå er den på å blokke seg ut eller inn, eller hva enn han gjør, skal vi se her nå, hva er planen dine, kompis, der gikk jeg rett til lavaen, ok, jeg er så dum. Jeg er så dum. Det er helt utrolig. Vet du, det her går ikke. Altså, det startet opp kjempebra, men så gjør jeg bare dumme ting. Jeg tenker ikke, jeg bare går rett inn for det. Jeg bare rusher og sier, det her så er jeg klar. Og så går ikke jeg. Det går rett og slett ikke. Skal vi se her nå. Der. Og setter den på 2. Jeg er veldig glad å ha den her på nummer 2. Altså, jeg har liksom enkelt å bare ta den taket. Vi fikk veldig mye bra ting i kista her. Nice. Vi fikk kjempebra ting. Det er supert, og det er herlig. For helt ærlig. Skal vi se om vi kjapt noe til å bygge på andre siden. Jeg må bare prøve å bygge meg på andre siden og se om jeg har i hvert fall tid til det. Mens andre er ufokusert. Jesus, jeg klarte det akkurat. Skal vi se noen andre tullinger som har prøvd på samme. Han der har ikke prøvd på samme. What? Hæ? Hva var det han der gjorde? Ok, javel. Ok, jeg har ingen annen som kan dere på jord, men javel. Vi fikk i alle fall en protection i ven. Nå tror jeg vi ikke kan tape lenger oss. Med mindre vi blir tatt ned av noen teams, som forhåpentligvis vi ikke blir. Forhåpentligvis, skal vi se her nå, vi får nesten alle kjenta jo.
Nesten alt av vannet vårt er enchanta nå. Kompisa, det her lå vi ikke godt. Ja, vet du. Bro, se her da. Se her. Se her, daskeballen. Daskeballen er tilbake. Hvor supert er ikke jeg? Daskeballen, folkens. Folkens, altså, for dem som ikke vet om hva daskeballen er, så bør dere virkelig følge med. Nå er det noen som er Maria. Ok, det var ikke han. Ok. Bare følg med nå. Bare følg med nå. Bare følg med nå. Bare følg med. Ok, vi fikk ikke jeg slo den i alle fall, men jeg tror det ikke funket. Skal vi se her nå. Det der funker ikke, kompis. Det der funker ikke. Han datt ikke, han. Oi, der har vi noen datt på rattene. Han datt i rattene. Ok, det funker ikke så veldig bra for han i sted i alle fall. Skal vi se her nå. Får vi litt utfordring fra deg? Det gjør vi ikke. Kan vi være snill og få utbytte og få være snill og bruke det rett askeballen på åker? Vær så snill. Da, hallo, jeg har nok pack 10. Kan ikke være snill og få litt å bruke det? Please, vær snill, vær snill. Please, I beg you. Vær snill. Vær snill, du har ikke en sjanse mot meg, kompis. Du har ikke en sjanse. Og jeg vil ikke rushe deg heller. Jeg vil ikke rushe deg. Du skal få rushe meg siden du har... siden jeg er i midten. Det er ikke du. Men jeg har jo... Jeg har ikke noe pøl. Jeg tror jeg fikk det. Jeg var sikkert forrige runde, da. Det var i forrige runde, vet du. Ja, speed 2. Ta bare den. Vi gjør det. Det ble litt meditativt. Altså, kom igjen, kompis. Kom deg opp. Kom deg opp. Jeg har lyst til at du skal komme hit så jeg kan få brukt askeballen på deg. Ah, ok. Vet du, jeg tror kanskje vi bare venter litt, Anja, og bare... Går litt unna. Altså, vi går bare litt unna. Bare er her, Tanja. Så ser vi hva denne kompisen vår gjør. Forhåpentligvis så kan vi lure han og bruke taskevaren på han. Vet du, nå vet jeg hva han holder på med, altså. Nå tror jeg han lever sitt eget liv. Skal vi se om vi får noe liv inn? Skal vi se om vi får liv inn? Vær still, ikke sett kamera. Nei, vær still. Ja, det gjør det. Åh, mister jeg selvfølgelig. Har ingen strøm igjen. Ok, men det går fint. Det går fint. Det vil si at vi kan da få en enda lengre episode. Skal vi se her nå. Det her er det daskeballen jeg har til, vet du. Det her er det daskeballen jeg har til. Skal vi se her nå. Skal vi se nå. Åh! Ok. Han stopp. Ok. Han fyren er rekka, ja. Ok, så derfor, folkens. Så derfor. Tror ikke han langt tilbake. Derfor fordi ikke han 100 meter tilbake når vi så første gangen. Det er for at han da anti-knockback. Det er en hack. Er det faktisk. Så han er hacka. Han er datt ned mappet. Og så tok jeg på flyhack. Han fløy ikke opp, men han sto bare helt stille og skjøt meg. Så han der hacka. Ah, det er ikke så veldig artig. Jeg skulle gjerne hatt noe som kunne jeg bare slå den 100 meter tilbake. Det hadde vært så artig hvis han ikke hadde brukt hack. Men det gjorde han dessverre. Dessverre gjorde han det. Men vet du hva vi skal gjøre nå? Nå har vi allerede vunnet to matcher. Så vi skal... Du skal disconnecte her nå, og så skal vi gå på The Hive. Og så skal vi spille Skywars inne på The Hive-serveren. Det glemmer jeg til, altså. Det glemmer jeg til. Altså, jeg synes egentlig at Skywars er utrolig artig på The Hive, for at det er så unikt. Skal vi se her nå. Joiner bare... Ikke bli full. Nei, da kunne jeg ikke full. Herlig. For at, altså, når du har sett på Hypixel, så er det... Jeg føler at det er mer... jeg føler at det er en mer sånn... mer rask modus da. Altså du må stresse. Du må finne ditt og datten. Du må være kjapp med sånn. Du må være veldig kjapp. Mens på Hive så liksom kan du lene deg litt mer tilbake i stolen. Du kan liksom, når du starter opp her, så liksom det er ganske sånn chill. Du kan mine litt ores, så får du en del ting. Nå fikk jeg faktisk et hjerte, så det er supert. Så du miner forskjellige ting, og så får du forskjellige ting og sånn. Selvfølgelig så er det veldig mange som er så veldig glad i å mine og sånt. De vil gjerne ha ting som går ganske kjapt. Derfor er det kanskje veldig mange som også liker Skywars på Hypixel i stedet for. Det er selvfølgelig fullt respektabelt, heter det vel? Altså, det blir litt sånn og sånn når du er på å snakke veldig mye og sånn, og så... Oi, sånn, der da. Absorption, jeg vet ikke hva det betyr, men ok. Skal vi se om vi får... Der, ja, fikk enda et hjerte, herlig. Da har vi enda et hjerte, så det er supert. Og så går vi bare opp her, skal vi se om vi finner en kiste. Det gjør vi, vet du, herlig. Vi fikk ikke så veldig mye armor, da. Altså, tenk på... Ok, vi har jo fått armor, da. Vi har jo, da. Herregud, kan du ikke si at vi... Ikke har det. Teammate. Hva er teammate for noe? Hva er teammate? Det har jeg aldri hørt over. Det har jeg aldri hørt over. Ok. Er det Skywars med teams? Det er det kanskje. Skywars teams. Ok, det her er teams. Det er faktisk. Det her er teams. Ok. Vet du, jeg tror kanskje jeg må begynne å huske, eller...
Jeg tror kanskje jeg må... begynne å se litt på hvor jeg hopper meg inn igjen. For det var jo ikke Teams jeg ville spille, det var jo solo. Men det har ikke så veldig mye å si, det har ikke så veldig mye å si altså, det har ikke det. Vi får bare kjøre på, så kanskje blir det enda mer PvP-ing, i alle fall i den modusen her. Som sagt, så spiller Hypixel og Hive på grunn av at folk er så glad i forskjellige ting. Instant damage, også litt bedre sverd da, for jeg fikk jo så dårlig sverd. Skal vi se her nå, sånn. Kanskje vi finner noen diamanter her nå, så kan vi mine dem. Det finner vi der. Skal vi se her nå, hvis vi bare får lov til å mine her, det fikk vi nå. Får vi et sverd? Vi får en øks. Ok, men en øks vil jeg jo ikke ha. Jeg vil ikke ha en øks. Ok, skal vi se her nå. Ok, de står og venter på det. De står og venter, ja. De er virkelig nøye på det her, altså. De står bare og venter på meg, vet du. Luringene. De bare, oh my god, someone is coming. Og så kommer jeg, vet du, bare bang, bare bang, bare bang. Skal vi se, de står og venter, de står og venter. Skal vi se, vi skal lure oss bort dem, vi skal lure oss bort dem. Kom igjen, ok, vi går litt igjen i høyden. Vi går litt i høyden. Skal vi se nå, vi går litt lengre opp her nå. Sånn, for vi har en del sånn, vi har sånn trylledrikker også. Vi har noen sånn eliksirer. Sånn der, skjær. Skjær. Nå skal vi ganske masse. Der, herlig, tok vi han ut. Tok vi han ut, og så tar vi nesten ut, Ha bra kompis, ha bra. Tok vi dem ganske enkelt, supert. Ja, det er så bra, Vi tok dem ganske enkelt da, det er så bra. Det er så herlig. Skal vi se her nå. Det kunne vært trengt, altså resten av her går egentlig fint at vi ikke trenger også. Det går ganske fint at vi ikke trenger. Sånn, oi, der vet du, der også er kompis. Jeg så deg. Nå går ikke annet mer. Nei, jeg går ikke annet. Ha det bra. Men da mistet vi tingene hennes da. Vi skulle ha tingene hennes. Men det gikk ikke noe, altså. Ok, skal vi se. Kom igjen. Kom igjen, kompis. Der, nå er du fanget. Du ble fanget. Herlig. Skal vi se da. Diamond helmet, det har vi jo. Vi har jo diamond helmet. Så det trenger vi ikke. Vi trenger ikke diamond helmet. Vi gjør ikke det. Skal vi se her nå, vi må stå opp her sånn, og så må vi ta ut tingene som vi ikke trenger. Ok, skal vi se, den trenger vi for å finne spillerne hvis det skulle være et problem det. Forhåpentligvis blir det sikkert det. Det blir sikkert det en eller annen gang. Spare på diamantene. De her løper på å kanskje leve sitt eget liv. Jeg er litt usikker, kanskje det skal gå og se, kanskje det skal gå og se på hva de holder på. Uten å få noen lagbacks, så har det vært superflott. Uten å få lagbacks. Det er 4 spillere igjen, det er 3 teams left, altså 3 lag igjen. Ja, det er det. De har fullt diamond gear. Skal se om de bygger. Nei, bygger seg ikke mot til meg. Ok. 3, 2, 1, og der er på toppen. Skal vi se om de har noen lureting hjemme. Har de det? Ok, nå går de til midten, ser det som. Nå ser det som de går til midten. Aha. Ok. Skal vi se om vi får bare knocka ut en av dem. Får vi knocka ut det. Og så får vi gå bak han billes her. Oi, shit. Skal vi se om vi får knocka ut den her. Han datt ned. Nå tar vi en. Vi har den nå. Herlig. Vi tok den ut. Supert. Det er ikke alltid sånne strategier som det går til meg, ass. Men når det først går, så funker det fjell. Skal vi se om han har mistet sverdet mitt, da. Ok. Der er sverdet mitt, vet du. Hvor skal sverdet mitt, han? Kan jeg være snill for sverdet mitt? Vær snill. Ikke den der, takk. Den skal ha det. Herlig. Skal vi se her nå, 2 spillere igjen. Supert. Det går mot seier. Det går mot seier, det er superkult at du gjør, altså. Bare tar ut litt ting her nå som vi ikke trenger. Skal vi se her nå, da. Sikkert en del ting her som vi trenger også, men som jeg bare noen gang er så dum og virkelig ikke tar med. Det er liksom meg et nødskal. Skal vi se her nå, der gikk det en alarm til meg. Ok. Det var ikke meningen at den skulle gjøre på recording, men ok. Skal vi se her nå, kompasset her gir oss en liten navigasjon til hvor de flere spillene er. Vi har i alle fall ting som gjør det litt lettere nå. Det er supert, for kompasset mitt viser i alle fall at spillerne er
De er under her. Spill, en spill, vent da, skal du ha kompass, etter kompass, er kompass midten eller kanskje? Dette tror jeg faktisk er kompass midten der, ok. Da hjelper ikke jeg så masse hvis det er kompass midten. For nå ser jeg at det er en spiller som ikke sa det her. Som vi må si ha det til. Ok, ha det bra. Skal vi se her nå, hvor er den siste? Det er spørsmålet, hvor er den siste? Og det vet ikke jeg. Men det er sånn at vi vant, herlig, jeg vet ikke hvor det var siste part av, men vi vant, så det er supert, woohoo! Vi vant, så det er herlig, det er så artig når vi vinner, det er så stas når vi vinner, altså. Det var en virkelig artig game, vi har spilt en del kamper nå, og vi vant flest av dem i alle fall. Så det er superartig, best, skal vi se her, så du må, ok, det her da, jeg tror vi har sjanse å komme i gang på leaderboardet. Men jeg må si tusen hjertelig for at dere så på videoen her, skal vi se nå, oi, der var en kampskin, hallo, kampplass, kom og snakk med meg, kampplass, Elias, nei, du snakket av Elias, nei, nei, du snakket av, ok, men se, tusen hjertelig for at dere så på episoden her, det har vært virkelig artig, det har vært virkelig artig å se på det, skal vi se, og her er en Arsenal-fan som er med også, men, tusen hjertelig for at dere så på, ta også, klikk på den tommel opp knappen, det har du kan, ta også kommenter, ta også abonner, så jeg har blitt superglad, og så får dere ha en riktig god dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, mitt navn er Norvin, ha det bra.